Takk, dirigent. Kjære landsmøte. Jeg skal ikke snakke så mye om den norske modellen, men heller fortelle litt om Austevoll-modellen i innlegget mitt til dere i dag. Om en veke skal vi nemlig ha fest på sykehjemmen, nærmere bestemt neste lørdag. Da skal vi spille gamle Beatles-melodier og ha fest for å markere at Aleris omsorg overtar driften for de neste 6 årene. Vi er nemlig den første småkommunen i Norge som forsøker konkurranseutsetting, fordi at vi har alle hørt som lokalpolitikere at konkurranseutsetting virker bare i store byer eller veldig bynære strøk. Den myten bestemte vi oss for å avlive, og har gjennomført en konkurranse det siste året. Og vi var veldig beroligende når vi så at ja, faktisk, det er et marked som er villig å konkurrere også i en liten kommune. Det var hele 4 anbud som ble levert inn. Altså 4 selskap som kunne tenke seg å drive eldreomsorg til beste for våre innbyggere. Vi ser veldig enkelt på det i Austevoll Fremskrittsparti. Vi er ikke så opptatt av hva farge det er på katten, om han er svart eller hvit, bare han er god til å fange mus. Og da er også tankegangen i forhold til dette med eldreomsorg. Vi er ikke så opptatt av hvem som skal gjøre jobben, bare vi velger den beste katten. Og derfor så gjennomførte vi en konkurranse, sånn at de ulike aktørene kunne konkurrere om å tilby den aller beste tilbudet. Og derfor vekter vi også kvalitet som det viktigste, som 60%, sånn at aktørene måtte strekke seg på kvalitet i innspurten. Og det var veldig gøy. En av aktørene som vant måtte strekke seg på aktivitørtilbudet og øke det for å få anbudet. Man måtte tilby valgfri middag til de eldre, sånn at våre eldre fra 1. juni kan velge mellom fisk og kjøtt hver dag, og ikke måtte ete det som kommunen har bestemt. Og i tillegg så kan kommunen bli knallgod på det som kommunen skal være knallgod på, nemlig å tildele den riktige tjenesten til innbyggerne, og ikke minst kontrollere at innbyggerne får det som vi har bestilt og betalt for. Eldreomsorg er for viktig til at man kan ha bukken og havresekken til å gjøre den samme tingen. Sykehjemmen vår er toppmoderne. Nå får vi også en profesjonell aktør inn på å drive, og vi bygger nye omsorgsboliger, så vi skal være i stand til å tilby den aller beste eldreomsorgen, og vi skal videreutvikle den i lag med Aleris de neste årene. Vi har dyktige tilsatte, sånn at vår tjeneste er god, men skal nå bli enda bedre gjennom dette samarbeidet. Nå har jeg bare 20 sekunder igjen, så jeg har kun snakket om kvalitet og ikke snakket noe om økonomi, men også økonomien har slått godt ut med denne konkurransen. Vi frigjør ca. 7,6 millioner, som vi kan bruke til å styrke andre områder i kommunen, andre deler av eldreomsorgen, sånn at vi får en enda bedre tjeneste gjennom konkurranseutsettingen. Takk.